i så fall opp bare til lasta det. Det kan være opp til det gule der, ja. Huset. Da har jeg i hvert fall noe. Er det noe lurer igjen, da? Å, sprenge som et helvete, eller så han ligger helt stille og ikke gjort noe som helst. Jeg kan jo, men han bare har bedt om forsterk. Oi, skru! Hva i helvete? Hva faen driver du med? For a friendly fire. Jeg er skummel å samarbeide med, ja. Det merket jeg. Ja, det merket jeg. Jeg går opp her. Ja, kjøst deg, ræva. Ja, det var en litt mer intens situasjon. Det er 4-1. Da var det skrudd fra alle kanter. Situasjonen der, jeg tok glass rett i hodet. Ja, det var så haglet. Ja. Jeg kjørte han med Tommy, så det er mye synder her. Midt i en vanlig... Det er bare meg, du har kjørt over, du har kjørt over. Hvordan er vi i forhold til zona? Ser dere droppen her borte? Mats, da? Ja, jeg tror Mats eller Dagis. Ja, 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 jeg kjørte over Mats, jeg husker en runde. Han var ikke helt glad i det. Du har kjørt over meg i år, da? Han løpte foran bil, da. Ja, deg også. Ja, jeg kjenner vel ikke noe glad mann, da. Her tror jeg det er folk, bare sånn... Ja, vi har jo leitet etter en mann da, siden vi begynte å løpe i denne retningen, så... Da får jeg til å trekke den konklusjonen. Bare så du ikke slipper ned garden her. Legg opp noen dæver og sånn, drittspill da. Det er noe. Ja, for vi er sånn. Det er Mats som er sånn. Vi er vant med å spille med deg da, Lasse, så... Jeg har ledet dere inn i døden mange ganger. Jeg har hørt en skylde på spillet før, jeg også. Åh, fy faen, redd å syske etter igjen, da. Det er alltid syk. Det er jævla kjedelig, da, men det er ikke noe. Ja, i havnene, så er det uendelig hav under bakken. Det er ingen som har sånn... Ja, stokk. Stokk, ja, til M416, har du det? Ja, ja. Hvor faen er du, da? Langt borti der? For da vil jeg gjerne komme og hente den etterpå. Hva sier jeg skulle ha hatt? Er det noen som har hatt red dot eller holo? Ikke... ikke nei. Ekstra. Nei. Her er ligger den vest. Sekvist, ja. Ja, jeg trenger den selv, det. Helvete. Her ligger det 762. Jeg vil ha 762, hvis ingen andre. Nei, da han... Jeg ligger på en magnum her, og tar den her. Ah, fy faen, nå... Jeg står litt bak da. På stokken. Det er merkelig lite som har skjedd nå. Jeg tror de driver og stalker også, de der homoene. Ja, det er så startet av... Det var jævlig pent, i så fall. Kanskje meg heter det? Vi kunne ligge ut på terrassen her alle sammen da, for noen ville komme inn her. Tror jeg ikke. Det hadde vært litt kult, da. Så bare alle reiser seg opp og fyrer likt. Ja. Ja, hvis det kommer en bil også, alle fyrer på den bilen, så kan det endelig klare å sprenge den. Ja. Det er ingen som har painkillers? Ja, én painkiller. Ja, jeg jo. Og så trenger jeg first aid. Jeg har ikke en dritt. Jeg kan bytte painkiller mot en first aid. Du får jo mer liv av en first aid enn en painkiller, da. Ja, men jeg får ikke fullt liv av first aid. Det gjør jeg av painkilleren. Etter han der jævelen fant på at jeg skulle være skyteskive. Ja, kom til meg, da skal han få painkiller. Nei, men jeg har en medkit i hvert fall. Nei, jeg fikk painkillers av Lasse. Han er grei, han. Ja, du ga meg noe tilbake, da. Ikke bare hyggelig, så. De gongene er ikke grei, så er det de gongene jeg ikke hører deg. Åh, er det... Er det møte her? Har vi sjekket ut det huset nede her? Nei, kanskje vi bare ligger her, da. Hva faen er det? Skal du ha blowjob, eller? Ja, dette er... Vi får meg nesten. Det var så jævlig tight. Skal bare ligge med huet. Da ligger i midten så alle har huet inni hverandre. Ja, ligge og skjønne. Har alle sammen level 2 sekk? Går det å bugge eller spille, sa du? Hva er det?
Ikke noen skyting her nå, Jesus. Det var tett før. Ett skudd da! Nei! Russisk roulette, liksom. Og se hvem hodet treffer, ja. Så kommer Crate som lander i nærheten, så går jeg for den. Nei, det er langt faen i vold. Nord. 3-30. Jeg er sikker du henter den, jeg. Jeg tror det. Bare camper for moroskyld. Det er jo... Vi har jo folk bak oss i Mylta. Ligger vi og kikker en annen. Hysj, hysj, kjører bil. Ja. Ja. Det er sør. Hvis de stopper her, så... Legg dere ned. Stopper de her, så skyter de med hjelm. Ja, da kjører vi bil der. Det er to biler. Og kjører mot farm. Ja, ja, ja. Ja, er det samme skvodd? Skulle vi skyte i? Nei, ikke noe vits. Hvordan er vi i forhold til zonen, da? Jeg er mest for at vi går på den andre terrassen, altså. På andre siden av bygget, for der har vi Mylta. Du kan ha to på hver. Du kan det egentlig, da. Lukke dørene, da, sånn at vi ser litt mindre. Ja, vi er to på hver terrasse, da ser vi alt. Ja, altså, den som ser folk, den bare sier fra, og så går vi til andre siden, hvis det skulle være... Den som ser folk, vet du, skyter uten å si noe. Jeg har bare flytt alt til den andre siden, liksom, hvis du blir... Hva er det som spotter? Ja, nå begynner Sona å krabbe sammen. Hvert øyeblikk, ja. 2 minutter igjen. Har vi sett noen kjørte? Da folk har kommet hit, ja, det har vært så deilig. Jeg tror det var de som kjørte forbi oss der, ja. Ja, jeg tror ikke det. Jeg tror han kom. Det var faktisk 2 skudd i 2. Jeg tror han kom fra militabasen. Ja, så... Synd ikke den kom nærmere, for den hadde sikkert fet loot. Jeg må takke på retningen deres. Det må jeg jo ha, de kom fra Miltarøy, det er sikkert. Det blir... De Miltafolka er fortsatt en trussel. Jeg tror ikke de kommer hit over, ja. Pelsen er skutt nå. Tror ikke det er kun deg, så... Jeg tror de har springet innover i landet, sånn litt fornuftig. Nei, men du skal ikke skyte pels i tønnet, altså. Så har du kastet sild i glasset, sånn. Kastet sild i glasset, sånn, den er fin. Brent barn lukter vondt, da. Ja, brent barn har også ører, husker du han? Ja. For fuck ass. Ikke alltid, ikke alltid. Nei, det er logisk brist. Ja, nei, dette er jo fint actionspill, det. Det skjer jo så jævla mye her. Det kan ikke være. Ja, nå har vi hatt noen fantastiske runder siste tida. Oh, ja, vi har hatt mange bra runder nå, altså. Folk, hvordan? Jeg ser Vest 2.55. Jeg kommer til deg. Ja, det er for langt unna at vi får gjort noe med det nå, men... Ja, ja det. Der er det folk. Fritt god. Er det 2 hus her rett vest der? Jeg parker til en bil. Det er i hvert fall 2 mann. Kan markere det. Har lyst til å gå på, ja. Vi har brukbar dekning på vei borti, men... Nei, vent da, vi venter. Det er mulig at de kommer bortom her. Nei, jeg har en bil. Vi skulle ha hatt den bilen, vi. Den skal jeg nok til å sette seg inn i. Der løper den inn i huset nå. Der løper den inn i huset, grønt tak. Det er røde markører, da. Ja. Bare vent til de kommer nærmere, da. Jeg tar bare en egen risk, her. Jeg bare ikke blir sett. Nei, jeg er usyn. Den bortover! Han løper. Han løper. Er det noen som har sikter til dette her, da? Nei. Skal vi prøve? Vi kan bare skyte på måfor, da. Mange folk har sett, Tommy. Er det én mann her? Det er én mann som løper til neste hus. Nei, det er 2. 2, om ikke 3. Der er én som løper opp til det huset rett vest. Ja, da skal egentlig jeg løpe etter Lasse. Oi, der er 3. Det er i hvert fall 3 mann. Tre mann. Fuck it, vi går på. Jeg følger etter Lasse. Ja. Sannsynlighet for at de kommer mot oss er jo... Null! Ja, den bilen der trenger vi. De kjører en bil. Nei, de kjører én bil nå. Og de kjørte seg fast med en bil. Ikke faen har du begynt å fyre. Skyt den bilen. Jeg drepte bilen. Nydelig! Der er det bare. En kill. Der er én mindre å få. Oi! Nå blir det skutt... Ja, det er fra Isa.
Jeg hører det. Ja. Han skyter fra vinduer og alt mulig, ta dekning. Nei, fitt, der har jeg ofte ikke en dekning. Han skyter ifra andre etasje på rødt tak. Her ligger det vest inne hvis noen trenger. Har vi noen mulighet til å få flankkatt her da? Den er dårlig, det er alt våpen der. Ja. Her er sikkert inne. Var det noen som trengte Red Dot? Nei, da tar jeg inn. Egen risk. Jeg vil drepe alle sammen. Jeg bare fyr litt for å få videoen med. Da er de forvirret, tror jeg. Oi, er jeg fortsatt i andre etasjer der. Dette er bra distraksjon, altså. Jeg tror ikke de vet om det. Nei, jeg fyrer alle vinduene, jeg. Har du tenkt dere inn, eller? Jeg har drept en. Hvor? Går du inn, Per? Ja, jeg er inne nå. Ja, vent en sekund, jeg kommer. Jeg har drept en kar bak huset, så jeg har UMP ut, så jeg kan gå for den. Ja, det er jeg også, det. Ja, dårlig. Er det bil? Kommer det bil? Ja. Nei, han kjører forbi. Glem det. Hvor? Oi, han stopper der oppe, det. Ja, du. Har du noe bra, eller? Han er borte. Er det dere som ikke nyser nå? Ja, jeg nyser. Ja. Da, jeg tror de prøver kanskje å flanke oss på... Ja, det stoppet en bil på rød. Der er det folk. Så du hvor mange var det? Han du drepte ned, hadde han noe gøy, eller? Jeg er nødt til å ta en AK med, altså. Ja, det tar jeg. Men han du drepte ned, hadde han noe gøy? Hvor drepte du den? Ja, forsiktig... Ikke gå ut og sjekke liken opp her. Det er... Hvordan ligger han med soner, da? Jeg er godt i zona. Men jeg spør igjen, hvor ble det av det like? Jeg skal vise deg, bare ferdig. Han ligger bak en ødelagt bil. Han står ute på veien der. Åja. Ja, da tror jeg vi har folk som camper på rød der. Ja, det stoppet... Den jeepen her oppe stoppet der. Så... Det er fullt med å gå på det, altså. Ja. Så du hvor mange det var? Der, ja. Jeg fant det nå. Og i hvert fall to. Skal vi gå på dem? Har vi sjekket at det ikke kommer noen bak oss nå? Nei. Jeg trenger ammunisjon, og det hadde masse. Å, herregud. M24, mot 8x-sikt. Han har vært på en crate, da. Var det andre siktet i så måte? Oi. Ja, de kjører. Faen, jævla svin. Ja. Nei, det er folk her! Det er en med muren. Den bilen var bare decoy. Det er med muren rett frem. Gul bil. Retning. Pass på om du kan skyte. Faen, altså. Jeg er nokka. Øystein også nokka. Røsler jeg på venstre side. Rett nordvest. Oi. Jeg er nødt til å få heal av meg. Ikke krabb mot meg, Tommy. Ikke krabb mot meg. Ja, det faen! Han fikk nokka meg. Han ble også nokka, da. Det er 1-1. Han står rett 300 på meg. Nei, der kommer en nordfra. Faen! Åh! Ja, det er to stykker. En rett foran huset, og en foran lille... Åh, nå ble han tatt av. Du sa to andre. Ja, nå kom det en ut døra. Nå kom det en ut døra. Her tar du... Du er omringet, rett og slett. Her vil jeg ikke ha sånn. Nei, ikke noe lenger. Nei, det er en igjen. Ja, det er en igjen. Hvor er han, da? Heal, da. Det er alle, Lasse.
Jeg vet ikke, nei, han gikk ikke ned. Sjekk den opp hjulet. Jeg må bare få opp flere folk, jeg har ikke... Jeg ser en kanskje en krabbe. Ja, skyt den, skyt den. Få heal av dere, få heal av dere. Fader, jeg dammer begge to. Skyt den ned, de to andre, de bare står og venter nå. Han krabber mot oss, da. Ja, skyt den ned. Der. Han dør. Bra. Ja, de to andre, de står bare og venter. Han ene rett foran huset, og den andre foran det lille skjulet. Wow, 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 wow. Der er det for en annen retning. Ja, ja, det er for en annen retning. Bakfra. I faen er det. Han har løpt godt til høyre. Rundt der, han skal ligge... Ja, er det boden, eller? Nå er det folk lengre nå. Han var ved boden. Han var til venstre, for han lå nede der. Tre mann. Han var jo nokka, han er nokka rett bak busken der. Der, tre mann nordøst. Der er han der. Der kommer folk nordøst fra, så går på nordsida mot fjellhyllene, eller fjellsida. Zona er ganske nærme oss, Tommy, så vi har ikke noen kjempestress. Vi må bare gå ned igjen, zona begynner å gå. Faen, er han siste? Nei, det var rart at den ikke gikk for han, når alle... For deg, Lasse. Det var en skåd der. Å faen, der er en skåd. Ja. Tommy, det er en skåd nord for oss. Nord? Ja, ja, nordøst. Pass på til høyre for deg, Lasse. Ja, der løper videre der nå. Han klarer det. Der ser du, så du 2-3-45 løpen oppover. Han døden er Karl 98. Nei, der ser du to stykker, der ser du to stykker. Jeg lar være å skyte. Det er i tre. Ja, drittvis her da. Dere møter dem om... Møter dem om 5 minutter uansett. Gi meg skjusset. Takk. Vi må stikke. Ja, bil her faktisk. Herregud. Oi, blir du skutt? Der var det siste, ja! Han satt bare i baksett på bilen. AFK? Her kødder av i bil. Ja. Sett deg i bilen når zona er her på meg. Går det da andre bruker setet han sitter i? Skjø. Ja, du ser jo like bare ligge bak i bilen. Det er kysten, Tommy. Der må vi ha noe dekker. Der datt like ut. Det er like greit. Den bua der, kanskje. Hva er det i huset der, da? Nei, nei, der er det folk. Ja, skummelt. Jeg holder meg ute, så jeg får se hva som skjer. Jeg har åpnet døra bare så vi har mulighet til å gå inn, så det skal bli ubehagelig. Ja, der! Dette er høyre. Hvem er det å skyte på? Klokka er rett nord. Bak stein der! Bak stein! Bak stein! Der, ja. Der, ja! Å, fitte helvete. Jeg har treffet en gang i trynet, så... På venstre siden. Det var jævlig skadet. Så du noe til venstre, hvis jeg? Nei, jeg mente at han kom til venstre for steinen. Woho! Han var treffet. Han var treffet. Nei, jeg nokka han. Jeg har drept deg. Faen, dere får killa nå! Fytte helvete! Det løpte enda en kar 285, Tommy, som mot i huset. Ja, det er en kar oppe. Jeg synes jeg så en kar oppe. Ja, men du drepte en oppi der. Han du downa først, da. Jeg ser to mann vest. Ja, det kommer folk mot oss. Rett nord. Oi, oi, oi! Der er to. Oi, venstre, pappa. Venstre, inni der! Der er en gillisut. Oi, oi. Jeg ville ha gått til høyre for bura der, eller? Jeg ville sett til høyre om det var flere der, jeg. Oi, pass på, granat. Ååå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 å oh, ja. Han ligger... Oi, der! Der! Høyre, høyre. Der! Å oh, fy faen! Heal det! Heal det! Det er flere. Ah. Jeg drøp den. Jeg er nede, altså.
Der ser du ikke noen stekepanne, du går ned med en gang. Jeg kommer til å gå ned, altså. Løp, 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 det er litt dekning, ikke skyt. Oi, høyre, høyre, høyre. Å, der kommer jeg fra høyre, det kommer, han fra bua kommer. Helvete, altså. Nå kommer de fra både høyre og venstre. Nå du innenfor, så nå jeg egentlig bare å prøve å storme etter huset. Bort til muren. Er han bak muren, han vel? Skal jeg hile meg? Han er bak husveggen her, tenker jeg, eller bak det kjøretøyet? Nei. Er han gått inn? Nei. Bare følg med, Tommy, bare så ikke han kommer venstre siden her. Jeg tror vi blir flanka, de der gutta, men jeg vil ha stormet kåken, jeg har også prøvd å få ned slags dekninger der. Nei, for det er ikke slutsona. Slutsona ender ute til venstre. Nei, faen, ja. Ja, nå er det faktisk fire stykker igjen. Fire fiender. Oi, oi, oi! Det er de tre, og... Dette er den her... Der ligger den nede ved treet, der. Nokka igjen. Og så er det en kompon. Enda en som løper der ved treet. Han ligger nede ved treet. Har du tatt begge? Nei, han ene er oppe der. Og der var det en som hoppet mellom husveggene. Der ja. Det var den største huset. Ah. Ja, nok. Jeg traff en ganske hardt nå, men... Ja, du klarer å ta den. Skitt! Tre fiender igjen. Det er en i hvert fall mellom huset. 30 sekunder, vi har ikke noen dekning der vi skal løpe. Du ser det største huset, altså. Det er en kar bak der. Det er oss, og så er det tre til. Ja. Vi har ikke noe... De er i hvert fall ikke på lag, for de driver og skyter på hverandre, ser det sånn. Tommy, gå venstre med en gang. Det er dekning, altså. Litt. Ja, bra spotta, altså. Nå kommer den zona, da har vi bakenden, man. Hele skodden er jo dev til høyre. Der er han, den ene var bak ved treet der. Bak ved treet der. Ja, jeg ser. Nei, der. Bra. Ja, det gjør det, Lasse. Løp, løp, løp. Dette her blir Max against standoff. Altså, vi går plån her. Nei, jeg tar et tre. Da har jeg dekning. Ja, har du noe mer? Jeg har 300, Tommy. Der er han, ja. Der er han. Jeg ser. Shift gunner, da, for det er... Ja, da. Det er en igjen! Det er én fucker igjen, og dere fikk ikke zona. Det er ikke lik, da. Lasse, first aid. Jeg har ikke... Jeg tar energidrink. Det var 46 sekunder, altså det er ikke så jævla stress. Nei, jeg bare tar booster igjen, altså. Jeg lurer på om han er ved rett nord et sted, altså. Tror han sitter proven, jeg. Jeg husker ikke han der vi så opp her, han som løpte bak. Ja, ja, han skal være den 3.45 nord et eller annet sted. Ja, men han kan ikke ha kommet bak dere. Oi, ja, min granat. Jeg bomma noe jævlig. Ja, det kan lønne seg bare lempe noen granater inn i gresset, antagelig. Men du skal krabbe rett til høyre fremover, da, så... Ikke det litt galskapet, Lasse? Er du en eller... Jeg skulle bare sjekke om han var bak Clayton, det er han ikke. Ja, jeg ser den, jeg ser den. Ada. Nydelig! Nice! 11 jævla kills.